jeg føler det privilegiert å få lov å være med på den, selv om det gjør at kanskje CV-en min ser litt frønset ut til tider. Ja, den veldig offensiv. Altså, hockeyfilosofien min jo at du skal være bedre enn motstanderen for å vinne. Det vil si at du skal spille bedre enn motstanderen. Og unngå å være for mye kynisk, unngå å spille på motstanderens feil. Jeg ønsker at vi skal vinne på egne ferdigheter. Det målet I fremtiden. Vi har mye å lære I forhold til det enda, men I fremtiden så skal vi bruke veldig lite tid på motstanderen når vi skal spille vårt eget spill og forhåpentligvis vinne gjennom det. Fordi at vi faktisk har bedre ferdigheter. Det det vi jobber for der da. Det vanskelig å svare på, men jeg tror at du må leve for det. Altså, du må investere mye I deg selv, og penger kan ikke drive deg. Du må gjøre dette for det at det det du liker best I livet, og at du villig til å offre den tiden som trengs, tidlig om morgenen, sent på kvelden, natta om det sånn, for å legge ned den jobben som skal til for å få ut maks av potensialet ditt. Det helt nødt til, og I dag det jo mye bedre trenere og hjelpemidler enn det var når jeg vokste opp, og det mye mer kunnskap. Så samtidig så har verden åpnet seg, så det mye lettere for en norsk spiller I dag å komme ut I verden og leve av hockeyen sin enn det var når vi vokste opp. Da var det bare lov av én utlending. Så fremtiden til de som ønsker å investere I seg selv og legge ned masse tid på talentet sitt, den faktisk veldig bra.